Ja, André Øyvåg. Vi har akkurat sett Lillestrøm Florida Tallinn 2-2. Hva syns du? Stort sett så hadde vi kontroll på hele matchen. Og så er det noen hjerneblødninger der på begge målene som ikke er, de er ikke pene i det hele tatt. Det var vel Mathisen som hadde noe sleispark og noe sånn på hinne på i femmeteren her. Det var jo helt krise å se på. Men utenom det, så synes jeg vi hadde god kontroll, faktisk. Og nå er det gøy å se, for nå kjørte vi hele altså, toppa lag. Ja. Som for første gang i år. Og det var interessant å se. Jeg synes det er mye bra spill og motspill, som vi liker å si. Så, god kamp, god gjenkjøring, men som sagt, det er noen hjerneblødninger her som ikke er, de er ikke penne, altså. Så utenom det, så er det grei kamp. Og så er det jo gøy å møte et annet lag i grønt og hvitt, da, enn HamKam. Det er jo ganske lei av. Så når vi først skal møte noen andre, så er det litt ironisk at de også er grønn og hvitt. Men det var moro. Moro å møte Flora, som vi egentlig skulle møte i fjor. Så det var artig. Det var kult. Dette er wrapping up treningskampen i Lillestrøm klokka 2. Hva er forventningene for sesongen, hvis vi kan snakke litt om den? Forventningene? Ja. Det er vanskelig å si. Nå fikk jeg ikke sett Sandefjord-matchen. Men, og kampen etter der igjen var litt sånn som så. For da spilte du to elvere og så videre. Utifra det jeg har sett her, Flora er vel det beste laget i Estland, eller ja, så vidt jeg vet. Og da, med tanke, det sier jo egentlig ingenting, for ligaen er jo dårligere, men med tanke på gjennomkjøringen i dag, så synes jeg det er virker lovende. Men det er fortsatt en del å jobbe med, heldigvis. Nå er det vel en eller to treningskamper til og en cupkamp her før seriestart. Ja. Så du har jo fortsatt god tid til å kjøre gjennom eller få bli bedre da på de hjerneblødningene som vi hadde i dag. Ja. Så, men jeg er alltid optimist. Får vi ny fjerdeplass, så i hvert fall jeg for det. Ja, Søren Løkke. Akkurat sett Lillestrøm Flora Tallinn 2-2. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes banespillet har LSK et lite overtak over hele kampen. Enda mer mot slutten av kampen, og i hvert fall i andre omgang. Jeg synes i første omgang sliter vi delvis med å komme oss inn i siste tredjedel. Det går litt tregt rundt boksen, det brukes litt for mange touches, spilles litt bakover. Det blir bedre, synes jeg, nå det tas de buttene etter 60 minutter. Da klarer vi også å komme oss inn litt mer i det sentrale området, tror jeg litt mer rundt deg, og bli litt mer variabel i angrepsspillet, synes jeg. Stort sett tenker jeg at særlig andre omgang kan vi være ganske fornøyde med. Litt utur at de to sjansene som Flora har ender med to mål, men kanskje ikke voldsomt mye å si på at det blir uavgjort heller. Nei, du har jo sett noen av kampene i år. Hva synes du om Flora Tallinn opp mot de kampene du har sett? Nei, jeg synes det var en forbedring fra forrige uke i hvert fall. Jeg synes første omgang mot Sandefjord var veldig, veldig positiv. Andre var litt mer haltende, selv om man har ganske grei kontroll der også. I hvert fall store deler. Jeg synes forrige uke var litt, gikk det til tider litt tått mot HamKam. Stabæk har jeg dessverre ikke sett. Men jeg synes det var positive tendenser i dag. Det var tendenser til en del fin spill, som sagt, særlig ute i andre omgang, synes jeg. Og så er det jo noen utrygghet defensivt. Men jeg synes også det stort sett så litt bedre ut denne uka enn forrige. Så det ser ut som at man er på riktig vei i hvert fall da. Ja. Er det noen posisjoner du tenker vi bør styrke oss, eller?
Altså, nå spørs hvor langt Skogvold men en ny spiss kunne jo vært noe. Ellers tenker jeg jo at nå jo klart at Matthew har gått til Zürich, så å få en erstatter for Matthew hadde vært viktig. Og en høyre bekk, for akkurat nå er det vel bare Lashanga som kan spille høyre bekk. Hva synes du? Midtbanene? Sentralt? Ja, sentralt midtbanene defensivt, ja. Definitivt en ballvinner. Ja. Hva synes du om det? Dette er vel første gang vi får se Matthew og Thomas Rønne Olsen. Nei, Thomas Rønne Olsen og Adam sammen. Ja. Hva synes du om det du har sett? Nei, altså i dag synes jeg jo det blir litt, litt blek. De får jo ikke helt, helt de posisjonene og oppspillene som de kanskje hadde ønsket seg. Adams var jo nære på å få fot på et innlegg fra Åsen, og Lene Olsen hadde et fint forsøk rett fra pause, som blir redda. Men det ligger jo veldig mye potensial i det der. Jeg synes jo det er to ekstremt gode spisser, som også har en viss power og fysikk i spillet sitt, og begge to er gode avsluttere. Så jeg tenker at dette her kan bli veldig, veldig bra. Ja. Da er vi jo ferdige med treningskamper i LSK-hallen, og så skal vi ha to treningskamper, cupkamp. Kan du si noe om hva du tenker om sesongen 2023? Nei, jeg tenker jo at en ny plassering i topp 5, det hadde vært fint, og bør jo være det som er målet om man nå klarer å angripe medaljeplassen eller ikke. Det er jo litt vanskelig å si. Men om man ikke blir signifikant dårligere enn i fjor, så hadde det vært fint. Spillemessig hadde jo vært veldig fint å få utviklet angrepsspillet mer. Jeg synes det til tider har vært litt grått i forrige sesong. Så å få litt mer strengere å spille på offensivt. Og bli flinkere til å særlig spille mot etablert forsvar. Det synes jeg hadde vært fint. Og så tenker jeg jo at hvis spillet sitter, og hvis det ser bra ut på banen, så altså, det er jo fint å komme høyest mulig da. Men havner man på en knep på sjette plass og spiller egentlig fint fotball, så er jo det veldig akseptabelt i år, tenker jeg. Banens beste i dag? Jeg synes Ibrahim var veldig positivt de 30 minutter han spilte. Jeg synes også Roseth så bra ut i forsvaret. Så ja, de to. Ja. Takk.